another robbery by the art collector, The Shadow. Men der sa tubeina han, og et kart, så han kunne finne Olavsskrinet. Sammen med Olavsskrinet lå det et kjede som skal ha helende kraft. I will find the treasure, and you will be cured. Du er på vei hit. Kom igjen! Tora! Kartet ligger Nidarosdommen. Come on! Få tak i det kartet! Nå vet vi hvor skatten er. We got them. Jeg tror jeg er redd for å miste deg.